Hei, igjen, da skal jeg gå gjennom kapittel 7, distribusjonsstrategier, som da er markedsføring og ledelse 2, altså VG3. I dette kapitlet så har vi ganske mange kompetansemål. Vi skal kunne drøfte ulike former for vertikal og horisontal integrasjon. Vet du hva det er? Vi må kunne si noe om makt og avhengighet i distribusjonssystemet. Gjør rede for elektronisk handel som en del av distribusjonssystem, og vurdere og anbefale aktuelle distribusjonsstrategier for en organisasjon. Det er ganske mye her i dette kapitlet. Det som vi har fra i fjor er at distribusjon er alle aktiviteter som er med på å bringe produktet fra produsent til sluttbruker. Altså her et produksjonsbilde fra Ringnes. Vi må ha en lastebil som frakter varene fra produksjonen og ut i butikkene. Eller den frakter det faktisk til ASKO, for å si det sånn. Og så har vi noen som må stable varene på plass i butikk, og vi må få det ut i butikken, og så kan vi drikke brus. Så her er det ganske mange aktiviteter. Distribusjon også er en litt mer langsiktig beslutning å ta, sånn som pris kan vi fort endre på. Mens distribusjon, da velger vi for en litt lengre periode. Og det er omfattende. Logistikk er et ganske stort fagområde, så det er mye som inngår her. Det påvirker også de andre konkurransemidlene, der hvor vi selger produktene våre. Hvis vi skal ha masse distribusjon, så må du få tak i det mange steder. Hvis det er en litt mer eksklusivt brand, så er det færre. Det er også aktuelt å tenke på servicebedrifter. Hvordan er distribusjonen da? Når du har for eksempel en frisørsalong, og hvordan er de fysiske varene, hvordan får vi dem ut? Det med globalisering gjør at vi kan kjøpe ting mange forskjellige steder, og at det påvirker oss som markedsfører. Internett kan vi si revolusjonerer distribusjon. Så var det det med horisontalt og samarbeid. Altså horisontalt, horisonten her, denne veien. Horisontalt samarbeid betyr at selskaper på samme nivå i distribusjonskanalen samarbeider, altså for eksempel en gruppe detaljister som det står her. Møbelringen, det er en norsk møbelkjede som finnes mange steder i Norge. De har ikke blitt oppstartet i 2985, men i 1985. Består av 75 medlemseide butikker. Men de samarbeider. Altså det som de som selger møbler samarbeider. Vertikal samarbeid, altså nedover sånn, altså da er det et samarbeid på ulikt nivå i distribusjonskanalen, og de samarbeider eller slår seg sammen, for eksempel en detaljist og en grossist. Norgesgruppen for eksempel finnes over hele Norge, og de har slått seg sammen med ASKO. Og også flere detaljisteder som Kiwi. Så når de slår seg sammen, detaljist og grossist, så er det da et vertikalt samarbeid. Altså dette her henspiller på at det er produksjon, grossist, detaljist og forbruker. Nå må du stoppe filmen din og repetere hva horisontalt og vertikalt samarbeid er. Hvis jeg går litt videre, horisontal integrasjon. Det vil si at flere likeartede selskaper samarbeider eller slår seg sammen. Sånn som her så har vi Volvo og Ford. Nå er jeg litt i veien der, som dere ser, men det er Volvo og Ford. De bruker jo samme butikker og selger bilene fra samme på en måte, utsalgssted. Også disse her har slått seg sammen og har samme eier, og vil da bruke forskjellige andre. Når vi ser dem på storsenteret, så har Kubus sin egen bil, Dressen sin egen butikk, BikBok og alle har de hver sin butikk, men et sted lenger opp så er de samme eier. Også Elkjøp og Lefdal har også samme eier. Vertikal integrasjon, det er altså ulike nivåer i distribusjonsorganet som slår seg sammen.
Da stopper jeg, så tar jeg den neste på neste film.